Ja, das ska vi sätta upp någon uppgave till det här. Och här tänkte du att sätta pröv på svaret, för det kommer att göra oavsett på lösningar. Uppgave A. X delt på 4 plus 2 är lik 3. Uppgave B. Fire plus x er lik x delt på 2 plus 6. Litt vanskelig å se der. Litt tydeligere nu, men det er lyset som gjør det her. Vanskelig å få bort det gjenskinnet der. Ta den litt ut, ja, der. Den siste, hva vi ser, er at 3x minus 5 er lik x delt på 2. Skriv opp oppgaven og prøv å løse dem selv før du ser på neste video, der løsningen er vist med prøv på svaret. Du trenger ikke sette prøve på de svarene du får. Alle svarene skal bli hele tall. Lykke til!